Kjære alle sammen, velkommen. Det hyggelig å se dere. Det veldig fint å kunne ønske dere velkommen til Filmvåren 2023. Både til dere som her i salen selvfølgelig, men også til dere som følger dette på strømming og som kanskje har fått det som en vane gjennom de siste årene. Vi fortsetter med det, sånn at alle kan delta helt uavhengig av hvor de bor enn i landet. Mitt navn Kjersti Mo, og jeg direktør for Norsk Filminstitutt, og det vi som vertskap for dette arrangementet. Og det fint å være her på Vega, nå har vi vært det i flere runder, men vi ser veldig frem til å kunne flytte hjem igjen snart, faktisk. Etter påske så vi tilbake i Dronningens gate 16 med helt nyoppussede lokaler, og merk dere datoen. 17. april, da åpner vi endelig igjen dørene til vårt elskede cinematek, verdens beste kino. Sorry, det fint på Vega, men det verdens beste kino i Dronningens gate 16. Så merk dere datoen og begynn å telle ned, for etter 2 år med pandemi og 1 år med opppussing, så skal jeg love dere at det blir verdt å komme tilbake med både selvfølgelig fantastisk fine lokaler, men også masse faglige arrangementer og visninger i klassisk cinematekstil. Det kommer mye mer informasjon om dette i de månedene som kommer, men det bare å begynne å telle ned. Men før vi kommer så langt, så skal vi gjennom en filmvår som består av 12 filmer. Det 6 drama, 2 dokumentarfilmer, 2 familiefilmer, 1 grøsser og 1 komedie, så det mange gode grunner for det norske folk å komme seg på kino og få gode opplevelser sammen med andre filmelskere. Denne filmåren det en ganske god kjønnsbalanse. Det 5 kvinnelige og 7 mannlige regissører, og så det 6 kvinnelige og 12 mannlige produsenter, men så det 8 kvinnelige og 7 mannlige manusforfattere. Og det ofte på manus at det færrest kvinner, så dette var en interessant utvikling. Og så har vi også en ganske høy andel regissører som debuterer med kinofilm denne våren. Pandemien den har endret publikums adferd, ser det ut til, og det har særlig gått ut over kulturtilbudene i Norge. Og dessverre får jeg si, så ikke kinoen noe unntak. Da vi presenterte filmhøsten med 18 norske kinofilmer, så var vi veldig spente på hvordan det kom til å gå med dem alle sammen. Og fasiten det var at for 2022 ble det solgt 8,7 millioner kinobilletter. Da må vi huske at det var restriksjoner de første månedene, og så var det noen gode måneder innimellom, særlig i desember, men fasiten ca. 30% lavere enn det som var før pandemien. Så vi må fortsette å jobbe på for at dette skal komme seg opp til gamle høyder. Og dette jo selvfølgelig tall som vi følger nøye med på, og vi jobber jo sammen med bransjen for å forstå hva tallene egentlig betyr, hvordan kan vi tolke også disse svingningene. Og som et ledd i dette så arrangerer vi i Filminstituttet et frokostseminar den 24. januar på Kulturhuset, der temaet hva kan vi lære av filmhøsten 2022? Her har vi invitert både produsenter og distributører og kinoer til å dele erfaringene, og sånn at vi kan tenke sammen fremover. I dag så skal vi bryte noe som nærmest blitt en tradisjon. Vi skal ikke presentere Kampen om Narvik som en del av sesongens repertoar. For nå den filmen der den hører hjemme, nemlig i kinosaler på lerreter over hele landet og møter publikum. Og for en start! Over 300 000 har allerede sett Kampen om Narvik. Det faktisk vært en applaus. Den hadde premiere første juledag. Og per nå vil jeg si den ligger godt i rute til å bli årets mest sette norske kinofilm. Men det lages mye annet i Norge også. I fjor så kom det for eksempel en film om troll, som har gått veldig godt på Netflix. Og jeg må være så ærlig og si at jeg skulle virkelig ønske at den filmen hadde fått gå på kino i Norge. Hjemme så har jeg en tenåring som bare går på kino for å se amerikansk film, men han hadde gått og sett troll på kino, det jeg 100% sikker på.
Og ikke bare fordi at jeg hadde sagt at han skulle gjøre det. Fordi han faktisk hadde gjort det sammen med kompisene sine. Det så sosialt. De går masse på kino, men de ser ikke norsk. Og det vil vi jo veldig gjerne at de skal gjøre da. Vi vil at de skal se filmer på eget språk fra eget land. Og nå det flere eksempler på at strømmetjenestene de lager gode filmer på norsk uten at vi får mulighet til å oppleve dem på kino i det fellesskapet som oppstår der. Gulltransporten et annet eksempel på dette. Hilser til deg, Kjetil. Ja. Fra vår side så jobber vi nå med å se på hvordan vi kan bidra til at vi kan få et bedre samspill mellom kino og strømming. Sånn at de to plattformene kan forsterke hverandre. For det bør være mulig å finne modeller som ivaretar interessen til både skaperne, produsentene, ikke minst publikum, men også finansiørene, gjennom at det totale gjennomslaget for den enkelte film blir sterkere. For publikum de bør kunne velge godt norsk innhold, uansett om de velger å se fra sofaen hjemme eller i kinosalen. Strømmetjenestene de investerer jo nå også i spillefilm, ikke bare i serier. Og det veldig bra at formatet og kunstformen som spillefilmen får en ny relevans på flere plattformer. Det en god ting for spillefilmens utvikling, men det gjør det også mer interessant å se på hvordan vi kan prøve å få selvfølgelig disse investeringene og disse produksjonene til å treffe kinopublikummet lokalt. Så finnes det et spennende eksempel på dette i den pakka som vi skal presentere i dag, og det den snart premiereaktuelle spillefilmen Munch, som Henrik Martin Dalsbakken har laget. Den skal vises på Viaplay, som har vært inne og finansiert, og det regionale filmfondet Filminvest også inne. Filmen skal ha sin internasjonale premiere som åpningsfilm på Prestigefestivalen i Rotterdam om to uker. Og så kommer den på kino her i Norge i februar. Så det blir veldig spennende å se hvordan dette samspillet folder seg ut. Og Viaplay jo inne i flere kinofilmer som kommer utover. Ja, nok om det. Nå skal vi komme til saken. Jakob står her borte og tripper og synes jeg skal bli ferdig. Dere skal få se både klipp og intervjuer fra Munch selvfølgelig, men også fra de 11 andre kinofilmene som kommer nå i vår. Det Jakob Berg, min kollega, som skal lede oss gjennom også denne gangen, sånn som sist. Så vi krysser fingrene og gir lanseringstilskudd til filmene og håper på at de skal få møte det publikummet de fortjener. Så satser vi på ordentlig mye vått og grått vær hele våren, dere. God fornøyelse. Ja, mine damer og herrer, da skal vi begynne filmvåren-presentasjonen, og det altså, som Kjersti sa, 12 kinofilmer vi skal gå gjennom, og så har vi en liten bonusrunde på slutten med et par filmer til, faktisk. Men vi begynner med en film som har premiere allerede nå på fredag, og det filmen Natt, så la oss se et klipp fra den. Vi hadde det så fint. I begynnelsen. Passet på hverandre. De prøvene som du tok sist du var her, de viser at du har en galopperende utvikling av lymfekreft. Jeg kan bli veldig syk i morgen, eller neste uke. Det helt uforutsigbart. Hva med barna? Jeg har jo 2 barn. Jeg må kunne få litt mer tid, liksom. Hadde du noen nære venn eller familie som du tatt? Nei. Vær så snill, vi må ordne opp med folk. Nina. Hun har skader i ansiktet og blåmerker og hevelser fra mannen sin. Jeg tror absolutt på hennes forklaring. Er det personlig erfaring som du har gjort? Ja. Det viktige for meg jo hva som skal skje med jentene. Og hvis han ikke blir funnet skyldig, om de må være med ham. Jeg tror faktisk at jeg har gjort så godt jeg kunne for å ta vare på dem. Men jeg har ikke fått det. Men at jeg skal bli stemplet som en jævel og en psykopat av den grunn, det synes jeg veldig drøyt. Og da
tar han rundt meg, som om han skal kysse meg eller gi meg en klem, men sånn, så skaller han pannen mot nesebeinet mitt, så det brekker. Oppsøkte du legen? Nei. Og du gjør ingenting? Nei. Hvorfor ikke det? Jeg ville ikke at noen skulle vite det. Velkommen opp på scenen, regissør Mona Hol og hovedrolleinnehaver Guri Glans. Mona, hvor tett opp til virkeligheten er denne historien her? Du, dette er jo basert på den voldsutsatte i meg, men det er en dramatisert versjon, så det er ingen av disse hendelsene som er direkte knyttet til mine erfaringer, men, men definitivt så kan jeg dette landskapet, ja. Mm. Kan du fortelle litt mer om historien vi får fortalt? Ja, Emma er jo lege og jobber på Ahus sykehus, og så får hun en galopperende lymfekjertelkreftdom og 2 måneder igjen å leve tidlig i filmen. Og hennes eneste fokus da er jo å få reddet barna sine, og når hun har bare 2 måneder igjen å leve, så blir det jo selvfølgelig en enorm galopp for å prøve å få han dømt før hun dør, sånn at han ikke får omsorgen for barna. Mm. Og hvorfor vil du fortelle denne historien? Jeg tror at det er veldig mange der ute som, i taushet sliter med denne problematikken, og jeg er nå moden og klar for å komme ut med dette. Og jeg er historieformidler, så jeg føler faktisk at jeg har en plikt til å ta tak i dette her og formidle dette, sånn at andre kan åpne seg og komme ut med det. For tausheten, den tar liv. Mm. Og nå er det jo kjempegøy at Kinomagasinet har trillet en femmer og kaller dette en film som har reddet, kan redde liv. Mm. Og det har den faktisk. Den har reddet mitt liv. Så, ja. Og dere har også involvert politiet i prosessene? Ja, dessverre kunne ikke fantastiske Astrid Johanne Holm, som er leder i Oslo vold i nære relasjoner avdelingen, være til stede, men hun kommer i ettermiddag på debatten på Vika Kino. Men jeg har jo selvfølgelig ønsket at det skal være veldig autentisk, alt som skjer her, sånn at jeg har samarbeidet tett med Asbjørn Raklev, som har coachet alle skuespillerne på avhør. Jeg har politiet med hele tiden for å få situasjonen autentiske, og retten, så hun som spiller dommer i filmen, hun er jo dommer, Elisabeth Wittemann, og på en måte jobber med barne- og voldssaker hele tiden. Da. Mm. Så det er viktig. Og også på sykehuset, selvfølgelig. Ja. Mm. Guri, dette er en veldig sterk historieformidler. Hvordan har du forberedt deg til denne rollen? Ja, det er jo noen ganger i livet man som skuespiller får enormt store oppgaver. Og da er det bare, eller for meg så var det i hvert fall bare å gå inn i det med alt jeg hadde. Med alt tilstedeværelse jeg hadde. Og med hele mitt emosjonelle liv. Jeg har 2 barn selv, så det var ikke så vanskelig å sette seg inn i en sånn type situasjon. Så det var bare å være ordentlig, ordentlig til stede i de situasjonene som Mona har laget. Har du snakket med noen som har vært i samme situasjon? Ja, det har jeg snakket med Mona. Jeg har også venner bekjente som har vært gjennom det samme. Pluss at jeg også har vært i en sånn type relasjon. Men det var først etterpå. Såpass. Mona, denne filmen hadde sin internasjonale premiere på festivalen Black Nights i Tallinn. Hvordan var mottakelsen på filmen der? Ja, det var veldig, veldig fantastisk, rett og slett. Og vi fikk en nydelig anmeldelse i sin Europa, og ikke minst publikum, som jo i etterkant kommer frem og takker. Og det er jo på en måte fordi de selv har erfaringer og endelig får oppleve det på duk i en sånn typ visionær fortelling, ikke sånn sosialrealistisk, som er kanskje bare litt til tider, men mest av alt skal det være en visionær fortelling som skaper håp og drømmer for fremtiden, og at det går an å leve godt uansett. Så det finnes jo hjelp, og det jeg håper også er at hjelpen som finnes i Norge skal nå frem, og det er veldig gøy å samarbeide både med krisesenterne, Alternativ til vold,
stiftelsen Alternativt Vold og En vei ut, og alle disse nydelige folka som kjemper med dette hver dag da. Tusen takk. Den har premiere nå på fredag, Ja, det gleder vi oss til. I denne salen skal vi ha festpremiere, og så er det selvfølgelig over hele landet 50 kinoer som har booket den, så jeg kjempestolt over det. Nå går jeg inn i produsentrollen, tenker jo veldig mye på publikum og håper at de skal finne veien til salen, så vi jobber jo med det sammen med fantastiske Norsk Filmdistribusjon og Martin og Linn og alle folka der. Da håper vi på det, og lykke til. Tusen takk. Legg på den mikrofonen. Neste film vi skal få innblikk i er film med flere hovedkarakterer som egentlig en hovedkarakter, og det er en film om Edvard Munch. Her kommer Munch. God morgen, herr Munch. Jeg heter Linke, og jeg er sygeplejerske. De er på Jacobsens klinik på Koksvej i København. Deres ven herr Goldstein fulgte mig hen. De var svært medtaget. Forvirret. Doktoren tager imod dem, når de er klar til at stoppe sengen. Mange konjak og cigarer, måske. Jeg skal give dem noget mod hovedpinen. Den står her til dem. Jeg må have lov at sige, at det er en ære at have dem her. Jeg elsker deres kunst. Så det er vigtigt, at du bliver frisk. Frisk som en fisk, så de kan male. Nej, nældende minder. Maler sagde, at det hele er i skabet her. Og det der er deres private stue. Derudover så er der mange spændende mennesker, ligesom dem selv. Kunstnere, digtere. Så det skulle ikke være så fremmedgørende for dem. Nu skal jeg. Jeg vil gerne være for lov til at være lidt alene. Ja. Selvfølgelig. Tilgiv mig. Og de skal endelig bare ringe efter mig, hvis de får brug for noget. Ham. Nei, det går fint. Ja, jeg tror jeg har gått feil. Du, du kan si det her hvis du vil. Ja. Velkommen opp på scenen, regissør Henrik Martin Dalsbakken og skuespiller Alfred Ekker Strande. Henrik, her fikk vi jo se to av fire skuespillere som gestalter Edvard Munch i forskjellige tidsepoker. Hvorfor vil du fortelle historien på denne måten? Godt spørsmål. Altså for det første så, da jeg fikk ideen til å lage denne filmen i 2018, så har jeg alle et forhold til Munch og hans kunst, og jeg tror hans kunst er minst like allmenngyldig i dag som det var da han malte for 80-150 år siden. Kanskje enda mer, fordi at jeg tror mental helse har blitt satt mye mer på dagsorden nå i dag enn det var, eller vet jeg, mye større grad på dagsorden i dag enn det var da han levde. Og så var det noe at jeg begynte å lese om han,
ble veldig fascinert, inspirert av hans livshistorie, som jeg ikke tror så mange av oss kjenner så godt til. Vi kjenner til kunsten hans, men ikke så godt til hans historie. Og så var det fire perioder i hans liv som tiltalte meg veldig, og som interesserte meg veldig, og som jeg ønsket å bli forske i. Og da kom den ideen om å lage en litt mer utradisjonell biografisk drama, utradisjonell biopic, om du vil, på engelsk, enn det som jeg vant til å se. Fordi det føltes intuitivt eller riktig. Og den store utfordringen med filmen har jeg selvfølgelig vært å veve alt det her sammen som en flettverkshistorie, og det håper jeg vil lykkes med, da. Men det er fire viktige veiskiller i hans liv, da, formative perioder i hans liv, da, som jeg skildrer. Mm. Og Alfred, du spiller jo en av Munch den yngste. Er det vi ser, er det basert på sann historie, eller er det etter fiksjonen? Ja, det håper jeg jo at det er, da. Men, hva da? Hvilken av det er? At det er, altså, ekte, det vi ser. Det er såpass tiltro jeg jo til Henrik og sånn. Men jeg kjente jo heller ikke så mye til historien og livet hans. Altså, man kjenner jo noe av kunsten som vi alle sikkert gjør, men, og kanskje litt sånn de store linjene og sånn i livet. Men vi må huske på at dette er jo liksom vår fortelling av det som vi vet litt om. Vi har mye dagbøker og sånn, og det er jo Fredrik Høyer som har skrevet den delen som jeg spiller i, som også er en kunstner på veldig mange, kanskje den fremste vi har her til lands. Anbefaler alle å følge hans arbeid. Mm. Så det er vårt møte, og vårt møte med det materialet som allerede er der. Mm. Hva slags inntrykk har du av den unge Edvard Munch etter å ha spilt den da? Han er veldig søkende og veldig forelsket, er mitt inntrykk. Henrik, i den eldste versjonen av Munch så spilles Edvard Munch av en kvinne, fantastisk gjort av Anne Krigsvold. Hva ligger bak det valget å bytte kjønn her? Helt sånn grunnleggende så er jeg veldig glad i Anne Krigsvold. Jeg synes hun er den beste skuespilleren vi har, kanskje den beste. Da jeg liksom tenkte på gamle Munch, så falt liksom Anne inn i hodet mitt ganske umiddelbart. Dette er mange år siden, og jeg hadde nettopp jobbet med henne på Rett Vest, og var veldig glad i henne. Og så vurderte jeg andre mannlige skuespillere, men så er det noe med at Anne har og hadde det riktige for å gestalte den aldrende Munch på alle mulige måter. Hun spiller mann i filmen, hun er kvinne, men spiller mann, og kjønn er ikke så relevant, det handler mer om hva Anne har i seg, hennes forståelse, som er helt sånn, og hennes far var kunstner, maler også, så hun hadde masse som føltes riktig, og de samtalen vi hadde var liksom helt nydelige om livet og alt mulig, så hun var rett og slett bare riktig. Helt rett. Men Alfred, du spiller den unge Munch, hvordan forberedte du deg til rollen der? Jeg snakket en del med Henrik, men aller mest da med Fredrik Høyer, som jeg husker han hadde ordnet seg en sånn her hvit sånn Tesla, modell 3. Han hadde sikkert noen kunstnerstipend, som han ikke hadde noe på han, så han hadde det. Så vi kjørte rundt i Vestfoldregionen der, som vi også har skutt den delen av filmen, Borre og Åsgårdstrand og sånn, som er helt fantastisk, spesielt på sensommeren. Så kjørte vi rundt der og pratet om Munch, men om livet og kjærligheten. Det er jo en slags sånn kjærlighetshistorie, da, den delen jeg spiller. Og jeg også har jo dessverre opplevd kjærlighetssorg, så det er jo liksom det man prøver å skildre litt. Da. Mm. Henrik, timingen på filmen nå, dette er jo kort tid etter åpningen av Munch-museet. Er det tilfeldig, eller? Nei, egentlig ikke, det kan jeg ikke si. Altså, jeg tenker jo, som sagt, Munch er udødelig og like relevant i dag som det var, eller har alltid vært relevant. Så det handler mer om at det ble sånn prosessen. Dette er jo som sagt noe jeg har jobbet med i 5 år, og så er det Mattis Hermann Nyquist på tidspunkt i 2020 sparket meg litt i baken for å få meg i gang, sammen med disse fire forfatterne som har skrevet hver sin del. Men samarbeidet med Munch-museet har vært helt avgjørende i forhold til research, men også i forhold til reproduksjoner. Og de har sett filmen, og deres begeistering og på en måte slags godkjentstempel var veldig viktig for meg. Så kan alle andre mene hva de vil om filmen, men det at Munch-museet er fornøyd, det er som å gå opp til eksamen, det er liksom, det fikk i hvert fall bestått, og det er jeg veldig glad for. Bestått i eksamen i Munch, ja, da får vi se masteroppgaven deres her da. Og det er 27. januar. Ja, stemmer. Ja, nettopp. Ja, men lykke til med det. Takk. Da skal vi forflytte oss fra Borre og Åsgårdstrand og opp til Finnmark med Ellos Eatnu, La elva leve. Vi som
som bor her i Tverrelvdalen føler oss trua av så mye fremmed folk her. Og vi er sterkt uenige i det dere foretar dere. Vi er kommet hit for i fredelig hensikt om å anmode folkeaksjonen om at leien her i Stilla bringes til opphør. Vi er svært engstelige for hva som kan skje med et fremtidig strømbrudd i Finnmark. Hva om sykehusene våre blir rammet? Det er vedtaket basert på løgner. Det har jo nettopp vært kraftutbygging i Skibotn. Vi overfører kraft derifra. Følge NVE sine utredninger. Hva de gjør her? Nei, jeg bare her for å se hva som foregår. Hva er det her? Du har brukt. La være. La være med det. Er det typen din? Nei. Du er ikke samer. Slepp opp! Eller så er du tannløy! Kom igjen! Kom igjen! Jævla fjellpinn! Hei, hei! Vi er kommet hit for å ha en fredelig motdemonstrasjon! Trekk tilbake! Trekk tilbake! Kom igjen! Jeg synes vi bare gjør det. Ja, vi gjør det. Jeg har Markus Torium. Nå står det her at politiet skal fjerne demonstrantene. Så bra! Det var ikke en dag for tidlig. Jeg kan ikke fatte å begripe at de ikke har gjort det før. Hva dere gjør? Du, er ikke det den Arnfinn vant i lotteriet? Ja, han sa det bare var å ta. Gjør han det der? Det kan du ikke gjøre. Du kan bare ta. Du ville gå litt du, Esther. Du trenger å legge på det. Lager opp litt spekk til vinteren. Nei, bare gi det. Ok, men vi må se på den her tiden. Ja. Lukter det litt rart her? Nei, jeg lukter ingenting. Gjør han, kan du flytte? Kan vi få lov? Ja, ja. Ha det. Gud, for en fyr. Gutta. Du skal ikke ha den her historietimen på tirsdag? Nei, jeg fikk fiksa det sånn at Magne tar den, så tar jeg den på fredag i stedet. Ah, hva du skal? Opp på scenen kommer regissør Ole Jæver og skuespiller Elle Maria Hætta Isaksen. Ta hver deres mikrofon og still dere inn firkant her og sånn. Ole Jæver, hvorfor vil du lage denne filmen? Oh, herregud, det var et stort spørsmål. Nei, jeg hadde jo laget noen filmer før denne filmen som ja, kanskje var mer personlig eller knyttet opp til egne erfaringer og ting som jeg hadde lyst til å prøve å forske litt i og fortelle om, og så kjente jeg på et sånt sterkt behov etter det for å lage en film som var mer rettet ut mot samfunnet. Kommer litt bort fra meg selv. Og så dukket Alta-saken veldig fort opp i bevisstheten min, fordi vi bodde i Alta når saken foregikk, og min far, han satt i styret i Folkeaksjonen. Men når jeg begynte å gjøre research til filmen, så ble jeg helt slått i bakken av Alta-sakens betydning for det samiske folk og for nyere samisk historie. For der lå det til grunn flere hundre år med diskriminering og rasisme, og det var ingen rettigheter, og Alta-saken ble et vendepunkt i kampen for samiske retter og for ja, skal si, det menneskelige likeverd. Mm. Hvor tett opp til det som skjedde er filmen deres? Altså, jeg har jo basert saken på de virkelige hendelsene og prøvd å lage et sånn kronologisk løp som samsvarer på en måte med når hendelsene inntraff. Men jeg har ikke portrettert de menneskene som var, ja, som var de som måtte kjempe kampen der. Jeg har prøvd å tilnærme meg en annen type sannhet og prøve å si noe om hvordan var det å være menneske, og ikke minst hvordan var det å være ung same, og skjule sin identitet og oppleve hva Alta-saken rev opp i av både indre og ytre konflikter. Hvorfor ble identitet og skjult? Fordi at du ble rett og slett utstøtt og utsatt for rasisme og diskriminering, og det kan sikkert Ella snakke mer om enn meg. Mm. Ja, Elle Marie, som same, hvor nært er denne historien opp til din egen families historie? Jeg vil jo si at veldig mange karakterer i filmen er folk jeg kjenner i virkeligheten, og folk jeg liksom spiller imot. Jeg ser fetterne mine, jeg ser tanta mi, men så er det vesensforskjeller med i min og Esther sin historie, og det handler om spesielt to ting. Det ene er jo at hun er sjøsame. Jeg er ikke vokst opp som sjøsame, jeg er vokst opp som gårdsame og etterkommer av reindriftssame, og
fornorskningen gikk ut over den sjøsamiske kulturen på en helt annen måte enn innlandskulturen da. Sånn at Esther har et helt annet utgangspunkt for å kjempe for sin identitet sånn sett. Men det andre veldig forskjellige utgangspunktet er jo den tiden hun er født i, og hvor mye vanskeligere det var å være stolt same på slutten av 70-tallet enn det har vært for meg. Ja, kan du fortelle litt mer om det? Hvorfor var det sånn? Ja, nå er jo jeg født i 1998, men din familie fortalt? Ja, jeg har gitt ut en bok som heter Derfor må du vite at jeg er same, som er litt lengre svar på akkurat det. Så det er les boka. men der intervjuet jeg blant annet min egen tante som ble sendt på internat så sent som i 67. Og på internatskolen så ble samiske barn straffet for å snakke norsk, og noen ble faktisk fysisk avstraffet dersom de ikke klart å legge fra seg det samiske språket. Og det her er jo bare en brøkdel av en veldig lang historie med undertrykkelse, og det er klart at de der tingene, ja, det bærer man med seg, og det er jo noe som heter en samisk smerte som jeg også tror jeg har arvet. Hva tror du denne filmen vil kunne bidra til av innsikt for de som ser den? Jeg tror og håper, og det har jo heldigvis vært min tro hele livet, at kunsten kan nå inn til folks hjerter på en helt annen måte enn tordentaler og politikk kan. Og nå, prøver jeg meg på spillefilm. Og Ola har skrevet en fantastisk film som tror jeg vil snakke universelt til alle mennesker som har opplevd å ikke kunne være den man er. Det er en universell historie om å få lov til å bære sin egen identitet uten å bli diskriminert eller utstøtt for det. Så jeg tror at kanskje det er en vei inn til folks hjerter som forhåpentligvis fortsetter å bygge broer mellom det norske og det samiske, for det er jo ikke helt uproblematisk den dag i dag. Nei, og Ole sa litt om det at Alta-konflikten var et vendepunkt. Men hvordan er kunnskapen om Alta-konflikten i nye generasjoner? Den er for lav, akkurat sånn som generell kunnskap om samisk kultur og samisk historie er for lav. Og kanskje det jeg får aller mest tilbakemelding om fra mitt publikum på sosiale medier, og sånn, er at folk skammer seg eller er veldig leise for at de ikke har lært mer om samisk kultur og historie på skolen. Og så tror jeg at denne filmen kan være et viktig bidrag da, til å gi et sånt menneskelig perspektiv på hva det betydde å stå i den samiske rettighetskampen på slutten av 70-tallet, som jo var det største vendepunktet i samisk historie i moderne tid. Og dette kan vi alle i hele landet, og også internasjonalt etter hvert, lære om fra 3. februar. Så, ja, lykke til. Gleder meg til det. Tusen takk. Kito. Da skal vi over til marerittet. Klar? Klar. Hva sa du ikke våre til dette egentlig? Du har en fikk en dippe i sånt inn i da. Hva har noen død der? Fulltidsjobb. Egen leilighet. Men ja, det blir faktisk bare 2 barn. Faen, jeg må stikke. Saks etterpå. Når kom du hjem? Hva er det du driver med? Se da. Så når jeg kom hjem i natt, så fant jeg deg vandrende rundt i leiligheten. Det var jævlig ekkelt. Betegnelsen mareritt henger sammen med tradisjonelle forestillinger om å bli ridd av en mar. Jeg er vaken. Hva? Du ser små på bløhjel. Du er rundt 6 uker på vei, og alt ser veldig bra ut. Det er ikke noe baby. Nei, det er ikke noe baby. Har du opplevd å være våken i drøm? Ja. Hvem drømmer du om? Det er en skikkelse, en mann oppi kjæresten, men det er ikke han. Hvor
sa du ikke til meg at du var gravid? Hva? Jonas' opplevelse ligner på den klassiske beskrivelsen av mar. Et ondt vesen som oppsøker deg i søvn og paralyserer. Og til å presentere denne grøsseren som laget i Bergen, har vi regissør Kjersti Helene Rasmussen, skuespiller Herman Tømmerås og skuespiller Siri Black. Velkommen hit. Jeg begynner med deg, Kjersti. Hvor kom ideen til Marit fra? Ja, jeg veldig glad i å lese om vitenskap og gamle mytologier, men det kommer faktisk fra ordet Marit. I ordet så ligger Maren, altså den nordiske maredemonen. Og så oppdaget jeg at det ordet mare også finnes i nightmare, og i det franske ordet, cauchemar. Og så begynte jeg å lese meg opp på marerittdemoner, og fant ut at det finnes en i alle kulturer i hele verden. Forskjellige navn, selvfølgelig. Men den beskriver den samme opplevelsen også. Altså det der med en skygge som står i døren, du ligger paralysert, du er våken. Et sted mellom våken og drøm. Denne skyggen kommer mot deg, legger seg på brystet, og du får ikke puste. Da ble jeg veldig fascinert. Er det samme definisjon? Akkurat den opplevelse. Ja. Og det er jo, altså søvnparalyse i dag, blir jo vitenskapens måte å forklare det på. Men i gamle dager så ble det demoner som kom om natten og besøkte deg. Og det synes jeg var veldig fascinerende. Har du hatt det selv? Nei, jeg har ikke det. Jeg håper å si jeg har prøvd, men det har jeg ikke. Jeg har prøvd meg på våken drøm, altså det å kunne våkne opp inn i en drøm, og liksom ta kontroll. For det er jo litt det som skjer når du har søvnparalys, og du våkner jo egentlig i marerittet. Og det er en veldig traumatisk opplevelse. Men jeg har snakket med mange nå, som har lidet av søvn. Det er jo en søvnlidelse. Mm. Og når du har søvnparalys, så har du ofte andre ting. Du kan gå i søvn, og du har mye aktivitet når du sover. Så jeg er veldig fascinert av gammel mytologi og moderne vitenskap som møtes i sånn kryssningspunkt, synes jeg er veldig gøy. Mm. Herman, du spiller to forskjellige roller her, både kjæresten og Maren, kan vi si det? Ja. Ja. Hvordan var det? Nei, jackpot for meg. Altså, sånn jeg får både gjøre en kjempestreit og snill og hyggelig kar, men også være helt grufull. Det er jo helt... Det var veldig ordentlig. Mm. Har du hatt Marit noen gang, så du har klart å mane frem denne karakteren på brystet? Nei, jeg har nok ikke basert den på mine Marit sånn sett, men nei, jeg tenkte nå får jeg bare være den verste versjonen av meg selv, så er det sikkert nok. Og det er holdt med andre ord? Ja, det er holdt veldig. Og Siri, du har spilt i TV-serier før, men dette er din første film, og du er jo først og fremst artist, men hva er den største forskjellen mellom å lage musikk eller å spille i en film, synes du? Altså, det er jo en del forskjeller, som for eksempel å skulle utvikle karakter, mens når jeg lager musikk, så gjør jeg jo ikke det. Men samtidig så er de også litt like, fordi egentlig så handler jo begge om å formidle noe som oppleves som ekte og genuint, ikke sant? Så det er liksom både likheter og ulikheter. Og ja, en ting som var veldig forskjellig, i hvert fall ut fra min erfaring, det var det fellesskapet man møter på filmsett, og hvor utrolig mange mennesker som er med og drar lasset. Fordi når jeg er i studio, så er det bare meg. Eller kanskje meg og en produsent. Mens på Marerittet så fikk jeg jo møte både Kjersti og Herman og Eili og Peter, som jeg ser på som venner nå. Mm. Så det har definitivt vært en veldig fin bonus av å jobbe med film. Nettopp. Og hovedrollen din har, Eili Harbo, var dessverre forhindret fra å delta, for hun ble opptak i utlandet. Men apropos utlandet, denne filmen har jo gått sin seiersgang gjennom festivaler rundt omkring i verden. Hva er det som har gjort at den har blitt så ettertraktet, og hvordan har mottakelsen vært? Ja, det har vært veldig, veldig gøy, fordi den kom med på Fantastic Fest i Austin, hvor vi hadde verdenspremiere. Og det er jo en ganske liten, men veldig viktig sjangerfestival i verdenssammenheng. Og da møter du også et veldig dedikert sjangerpublikum. Så det å kunne vise filmen for første gang til det publikummet, og ha sånn Q&A-setter på å få responsen. Jeg fikk sånn personlige søvnparalyse-erfaringer, og så det var fantastisk. Og så gikk den videre til London Film og i Sitges, som er den største i Spania, eller i verden. Også veldig gøy med et dedikert publikum. Så det er selvfølgelig viktig å få en sånn sjangerfilm med i de miljøene da. Mm. Det er det riktige stedet å vise den første gang. Så det var veldig kjekt at den kom med.
Og den skal publikum få glede fra 17. februar. 17. februar. Ja, men det blir det mareritt. Grugleder vi oss til. Det blir bra. Tusen takk skal du ha, alle tre. Takk. Da skal vi til en klassiker, kan vi kalle det. Tina og Bettina 2. Dette er oppfølgeren etter suksessen fra 10 år tilbake. Men hvordan fikk du ideen til å lage denne filmen her opprinnelig? Først så vil jeg bare hilse fra jentene, Tina og Bettina, til dere og alle dere som følger med hjemme. De kunne dessverre ikke komme i dag. De er på turné. De driver med musikk og bygger opp karrieren. Så derfor er jeg her, dessverre. Ja. Men hvordan fikk du ideen til filmen? Til denne filmen her? Eller til den forrige og hele konseptet? Altså, Tina og Bettina er jo basert på en... en sketch fra TV-showet som heter Torsdag kveld fra Nydalen, som gikk på TV for 12 år siden eller sånn. Og da baserte vi oss på en måte på en sånn, vi hadde sett Wayne's World når vi vokste opp, og tenkte at en sånn sketch, disse karakterene, de føltes ut som de var hele innenfor det universet de var i. Så vi følte at det var noe vi kunne bringe videre. Så da lagde vi en film for 10 år siden, og den hadde jo vært en stor suksess, men vi la den på en måte liksom i skuffen, og den, vi levde liksom godt på den. Den bringte inn noen små kroner i år, og den liksom var ferdig. Helt til vi plutselig begynte å se at salget begynte å øke. Og nordisk, distributøren vår, ringte og lurte på om vi hadde gjort noe i det siste. Det hadde vi ikke gjort, men det viste seg at filmen hadde begynt å trende på TikTok. Veldig enormt. Så vi følte at det var et slags organisk behov for at vi kom tilbake med en oppfølger. Og da begynte vi å tenke, hvordan kan vi lage en oppfølger som er større, og som har noe mer ved seg, framfor å bare lage en slags sånn direkte oppfølger. Så da kom vi med ideen at vi måtte bringe inn musikk inn i bildet. Så vi har egentlig jobbet de siste årene med å utvikle Tina og Bettina som popartister, og sluppet sangen på Spotify, og turnert, og var i sommer med og var som åpningsakt på VG-lista når de reiste rundt. Ja, vi har jo singlene, jeg har hørt meg gjennom de. Det var jo en herlig opplevelse. Da har vi singlene Nå fingres julen inn, Jentene fra helvete, og ikke minst min favoritt, Eeny, Meeny, Miny, Mo, Du er loser, du er ho. Kan vi glede oss til flere singler før filmen kommer? Ja, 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 det er klart det. Som dere så er det jo en del artister som er med, og de lager vi sanger med, så det kommer mer. Nettopp. Og var det vanskelig å rekruttere alle disse artisterne her? Det er jo både Tix og Daniel Kvammen og Aksel Hennie, og var de vanskelig å overtale? Det er ingen som kan si nei til Tina og Bettina. Nei, selvfølgelig. De kan overtale. Og musikeren, spiller de seg selv, eller er de karakterer? De spiller seg selv, ja. Ikke Aksel Hennie, han spiller ikke seg selv, som dere så. Jeg har ikke sett han på, så det kan jo være. Tiden går for alle. Og den har premiere... 24. februar. Det gleder vi oss til. Takk. Lykke til. Da skal vi over til en dokumentar, og det er den siste filmen. Hvem av denne rød har øyensynlig skaffet seg en plass i norsk filmpublikums bevissthet? Utsolgt, prøv neste forestilling. Ser ut som en fitte i trynet. Og nå har vi plukket ut en bit av filmen, og det er slett ikke det sterkeste. Å nei da. Det var jo litt sånn for og imot, de som likte filmene deres og de som mislikte dem. Er det en slags varemerke, eller kan dere ikke bedre? Ja, men det er din subjektive oppfatning av det. Oss to mot resten av verden, det var ikke sånn det kjentes ut. Jeg gir vel faen i regler! Kan ikke du snurpe igjen smella litt, da? Du maser jo som et lokomotiv. Ta imot! Nå sier legene at jeg har fått en atypisk Parkinson. Det er ingen behandling som kurerer, bremser eller stanser denne tilstanden. Vang, så er jeg en grunnsak før jeg vet ordet av det. Sannsynligvis er det det verste som kunne ha skjedd meg. Fordi jeg lever jo av hodet mitt, det er jo det som er meg. Jeg ser jo at jeg har begrensninger i forhold til tilliggere. Jeg ser jo at jeg har... Ja, det er mulig. Det går helt i helvete, men det gjør det jo uansett, da, i så fall. Bra. Bare skyld. Skål da, alle sammen! Så redd at du skal ramle. Du må la meg få lov til å leve det livet jeg ønsker å leve.
Vinneren av Amanda-komiteens ærespris er så sagt. Det er jo helt svarte helvete her. Velkommen opp på scenen, regissørene Olaug Spisøy-Høyvik og Kajanne Førland Vennerød. Og Olaug, hva handler denne filmen om? Er det Vennerød, eller er det filmene Vennerød har lagd? Det handler jo om begge deler. Det handler om filmskaperen Petter Vennerød, som får timeglaset sitt snudd i 2018 av en veldig alvorlig diagnose. Så da får vi veldig dårlig tid til å la han fortelle om hvordan det er å få en sånn diagnose. For da hadde han veldig lyst til. Han følte på et tap av identitet og skam. Og han har alltid kastet seg over tabu når han har lagt film. I tillegg så var det jo siste sjans til at han kunne fortelle fra en utrolig frisk filmhistorie, et helt unikt kapittel i norsk sammenheng, som er bare full av energi, faenskap og ståpåvilje av en annen verden. Så da dere kommer til å forsøke et tilbakeblikk som er uvanlig friskt i norsk sammenheng. Mm. Så hvem vil ha glede av å se denne filmen her? Er det både de etablerte Vam og Vennerød-fansene og nytt publikum, tenker du? Jeg tenker de som har kommet til å få ekstra glede av denne filmen, da er jo selvfølgelig de som er vokst opp med Vam og Vennerød, filminteresserte i alle aldre, og de som har en relasjon til Parkinson eller lignende sykdommer. Mm. Men vi sikter jo på et mye større publikum enn da. Mm. Hvordan kom det inn i prosjektet, eller hvordan begynte dette? Ja, da med nesten Karianne. Det begynte jo med da Petter fikk den diagnosen atypisk Parkinson i 2018, så bestemte Petter og jeg at vi starter dette prosjektet sammen. Ja, for dere er gift. Eller, vi, gift. Ja, ja. Jeg, så det... Jeg har jo levd både foran og bak kamera i hele denne prosessen. Da. Kan du si hva atypisk Parkinson er? Det er en form for Parkinson. Parkinson-diagnosen, det er jo på en måte en paraplydiagnose, for det er mange varianter av Parkinson. Mm. Petter fikk den verste formen, så det gikk veldig, veldig fort. Han fikk diagnosen i 2018, og ja, det siste året så var han jo helt hjelpetrengende. Ja, så de opptakene vi ser her, de er fra 2018-2019? Og 2020, men vi har jo, ja. Derfor se filmen, så får dere se hvor mange år vi har holdt på. Mm. Men vi begynte i 2018. Nettopp. Og dere var jo gift. Hvordan har det vært å både skulle ha tilstrekkelig nærhet til stoffet, men samtidig en avstand for å se hva som vil fungere for et stort kinopublikum? I og med at vi var gift, så har jo stoffet i utropstegn vært livet mitt. Og det har jo vært en stor fordel at jeg har hatt den nærheten og tilgangen til Petter. Men samtidig så jeg jo også nødvendigheten å ha et fortellende blikk utenifra. Og da tok jeg kontakt med Olaug, som vi har jobbet sammen tidligere, og spurte om hun ville ha regi og produsentansvar sammen med meg da. Mm. Så nærheten jeg har hatt og det og blikket Olaug har hatt, så har vi opplever vi at vi har klart å smelte sammen disse to historiene, både sykdomsprosessen og filmhistorien. Ja, og Petter var jo en filmskaper selv. Hadde han noe mening om hvordan dette skulle være? Ville han ha en finger med i spillet? Absolutt i starten. Han var jo medprodusent i starten. Absolutt. Og det var han som ville fortelle denne historien. Spesielt sykdomshistorien da. Så han var absolutt med. Og han var visste hva
vi holdt på med helt til siste slutt. Nettopp. Og dette skal vi andre få se på kino fra 24. februar. 24. februar. Så det er en film om kjærlighet til filmen og kjærlighet til livet. Mm. Fantastisk. Lykke til med det. Da skal vi til Q-toppen på sporet. Stopp, Haga! Frømmet er borte! Noen har stjålet det! Hva skjer? Noen har stjålet! Supersyrex, livsverket mitt! Det er altså team ombord. Agatha Christensen! La oss nå sette i gang! Altid på leiting, alltid på jakt. Altid nysgjerrig, alltid på vakt. Det er det samme når eller hvor vi skal finne våre spor. Ja, vi er spennende liv, og være detektiv. Ja, vi er spennende liv, og være detektiv. Ja, vi er spennende liv, og være detektiv. Kan det ha vært det? Ingen kommentar. Pauline. Oline. La meg nå bare sjekke med hukommelsen min. Bang. Ja. Var det du? Nei. Eller jo. Nei. Jo. Nei. Nei, eller jo. Jeg bare låner ting, jeg har lyst til å gjøre noen ting i hele mitt liv. Jeg er spennende liv, å være en detektiv. Jeg er spennende liv, å være en detektiv. Jeg er spennende liv. Skal jeg da. Da vil vi gjerne ha regissør Will Ashurst og skuespiller Henriette Mare opp på scenen. Will, filmen er jo tydelig inspirert av Mord på Orientekspressen. Når du kom på kino i beste påskekrimtid, det ble kanskje den første påskekrimfilmen for barn dette her. Hva er ditt forhold til krimsjangeren, og hvordan formidler man krim til de yngste barna? Ja, vel... sorry. Yeah. I forgot I meant to speak English. Ja, du må gjerne ta det på norsk. Yeah. Now, in England, I grew up with Crybe on a Sunday evening, so that was a family thing to sit down and watch Miss Marple or Poirot. So for us, we would sort of watch a murder and then go to bed. So it was very cozy and cushy. So for me, it was always a family affair. So when I moved to Norway with my family, that was Porsche Krim with an RK Super. So I thought this was quite an easy way to take a crime, which is a theft, not a murder. So it was easy to show things and not say things, but clues. So we got the idea a few years ago after we made the second one to take it into take Q-Toppen away from Q-Toppen and make the film a bit bigger, expand the universe. So this felt like the perfect chance. Nettopp. Så hvordan gjør du en krimgåte tilgjengelig for små barn? Showing, not saying. So I think a lot of it was to sort of get away from the words like motive and alibi. So we show the motives, we show the alibis, because you could get caught up in a lot of theoretical stuff. So, yeah, I showed a lot of the clues, I showed what they were doing. So it's a more of a visual feast than a... Er det sånn at barna kan løse mysteriet før man på en måte ser det på skjermen? Actually, you can see the whole crime take place. Again, because you see what happens in the background, so we show the character doing the things. Won't give it away, but you see who the culprit is. If you watch the film back again, you can see those clues, things happening in the background. So I was conscious of repeat viewings that we could show it happening. Aha. Og Henriette, du er altså stemmen til en av de nye karakterene, mesterdetektiven Agatha Christensen, som vi så og hørte i montasjen her. Det navnet høres jo ganske kjent ut. Det er kanskje ikke helt tilfeldig. Men det er du som skal lære Klara og Gaute hvordan de skal være en god detektiv. Men hvordan kom du frem til å få stemmen som er på filmen til å høres ut som han gjorde?
Ja, endelig fikk jeg kanalisere min indre mesterdetektivkanin. Det har jeg drømt om lenge. Men det er det, men man får jo ofte se en liten sjablong av hvordan det skal se ut. Vi får jo ikke se det ferdige resultatet. Det er jo det som er så gøy med å legge stemme til norsk animasjon, at man får være med på liksom den reisa. Men vi får jo se en sjablong av dette lille dyret da. Og hvordan liksom lage det til en liten sjel, bitteliten kropp, stort hode, mye. Det er mye overbytte kanin. Det er, skal også være en sjelelig figur som ikke blir helt dundal, og liksom finne den der lyden. Jeg måtte til slutt liksom tyte liksom fysiske mynt i leppa aktig for å liksom få den riktige klangen da, etter hvert. Så, ja, så vi forsket litt i det, og liksom, hvilken alder er det, hvilken kropp er det. Men jeg synes vi landet på en ganske artig type. Yeah. Nettopp. Og dette er den tredje filmen fra Q-toppen, og den andre du har regi på. Hvordan har hovedkarakteren Clara utviklet seg i disse årene og disse filmene? Ja, consciously we never set out to make a trilogy, but I was aware when we did the second one, how we can develop her character, not that she starts from the same place each time. So the first one was learning about she has another life. She has a father who's a farmer. And the second one is how she deals with those two lives, living in the city and then having her father who works on a farm. So the third one, I wanted to sort of finish her story. So she chooses to be who she wants to be, which is a farmer. So I think it's a nice ending to her story for this story, but it does leave the film open for more stories if you want. Flott moral om å ville forbli bonde, det høres veldig bra. Det trenger vi. Det er veldig bra. Og denne filmen har premiere 3. mars, så opp mot påske til påskekrim der for de minste barna. Det høres veldig bra ut. Det gleder vi oss til. Lykke til. Det blir gøy. Da skal vi gi oss dansen i vold når vi nå skal få se på Dancing Queen. Hvem er det? Easy Will. Han har flyttet hit. Han er bare en av Norges beste hiphop-dansere, liksom. Han er jævlig digg, ass. Hvor mange av dere er det som har danset fra før? Men du kommer til å lære meg å danse. Vet du hvor mye du jobber for å bli skikkelig god nå? Nei. 10.000 timer. Jeg trenger den å øve med. Vil du? Vi skal vinne The Immersive Challenge. Følg med! Kødder du med damaen min, eller? Damaen din? Kjærester? Ja, eller hva dere kaller det nå for tiden, da. Herregud, æsj! Men faen! Faen, hvor mye veier du egentlig? Hva er det som har skjedd? Kan du gå vekk? For å bli en god danser, så må du skikkelig jobbe. Vil du bli best, eller vil du fortsette å være en amatør? Hun har jo trent som bare det hele sin start, jo. Sin start når hun kom her og danset som en fuckings bolledeig. Edvin? Jeg kan jo ikke danse. Mina, ja. Mina! Men vi er ikke ferdige med å prøve. Tror du så er det det? Når er den opptaksprøven egentlig? I morgen. Nei. Nei, jeg tror jeg er gært. I morgen så holder vi. Velkommen. Små dansen opp på scenen har vi da Vilja Knudsen Bjørdal, som spiller Edvin, eller E.D. Wynn, regissør Aurora Gossé, og skuespiller Cengiz Al. Aurora, hva er det med dans? Du ser folk bli revet med bare av traileren her. Hva er det med dans som gjør at det ofte blir så bra filmer ut av det? Nei, jeg tenker jo at det er så mye lidenskap i dans.
og at det en sterk frihetsfølelse i det. Vi har det jo alle i oss, så når noen tør å slippe seg løs, og andre holder litt mer inni seg. Og det jo, ja, et universelt språk da, som alle snakker. Og så det jo ofte den underdoggen som man virkelig heier på, som har en knallhard kamp foran seg. Og så tenker jeg også at soundtrackene ofte veldig medrivende. Sånn som i Dancing... Nei, ikke den, ja, jo, i Dancing Queen også, men i Dirty Dancing for eksempel, og Billie Eilish, at det har veldig mye å si da. Mm. Hva vil du si er tematikken i denne filmen her? Ja, det jo en coming-of-age-historie som foregår da i den brytningsfasen mellom barn og ungdom. Og der er man jo ganske sårbar og utsatt, og lett å bli dratt i forskjellige retninger og i et forsøk på å passe inn da. Sånn som skjer med hovedkarakteren i den filmen her, Mina. Så hun, det å ja, prøve å bli noe andre, eller leve opp til forventningene, og miste seg selv litt. Så jeg tenker at ja, det handler mye om å finne styrken i seg selv. Da. Mm. Mm. Og Vilja Knudsen Bjørdal, du spiller Edwin, eller E.D. Wynn, som er litt danse-alias. Du flytter altså til Mjøs distrikt og tar med deg dansekonkurranseinstinktet når du kommer dit. Hvem er Edwin, eller E.D. Wynn, i filmen her? Ja, altså han flytter jo da fra Oslo til Hamar, og er vel sikkert, han virker ikke akkurat så veldig glad for det da. Han er jo veldig opptatt av dans, og veldig sånn, liksom, hele livet hans er liksom dans da. Så når han flytter til Hamar, så er det liksom den ene tingen som kommer i tanken hans, og det er liksom det Mjøsa Challenge, og liksom kanskje starte da et sånn, det han liksom kjenner til fra Oslo, og ta det liksom med inn i Hamar. Og så er han vel kanskje litt for ambisiøs, og lar det gå utover andre rundt da. Det får vi se i filmen, definitivt. Og Genghis Ahl, du spiller lederen for dansecrewet, som også har flyttet til Hamar fra selveste Oslo. Ja. Og det er altså sånn leder for det crewet som Edwin her er med i. Du er litt sånn midt mellom barna og de voksne i filmen her. Ja. Og hva vil du si er verdien din karakter står for? Vi ser det litt her, hvor han skal representere. Ja, altså verdiene vil jeg si at det er at han ser jo gode i alle, og prøver å koble alle sammen på en måte. Først og fremst er det, han er jo, som du sier, midt i situasjonen hele tiden, har ansvaret. Først og fremst utvikler hele dansegruppen, alle skal ha god kjemi, vi skal ha god bånd. Og så ser han spesielt, altså det jeg kjenner meg i da, Mina altså spesielt, hun skal jo lære seg å danse, og hun elsker å danse. Men hun tar det ikke så fort på starten, og det i personlig livet også, når jeg startet så tok jeg ikke ting fort, men gleden var der, helt på ekte. Mm. Og Edwin er litt sånn eldre versjonen av meg, som tar ting veldig mye raskere, fordi han har trent veldig mye mer, ikke sant? Så jeg prøver å egentlig koble de to sammen så de kan lære av hverandre, men mest han som skal klare da gjøre andre god. Fordi gleden er jo der hos begge, men jeg vil jo at samarbeidet skal være bra. Og det kommer fram til slutt da. Mm. Men det er jo dansegleden som er liksom hovedfellesskapet overalt her. Jeg skjønner. Så, ja. Jeg så du har noen små bevegelser i filmen. Har du dansebakgrunn selv? Eller? Jeg har dansebakgrunn selv. Jeg har danset mye fra jeg var 12 til 17-18. Og så har jeg vært med på Skal vi danse i år da. Så jeg har og vant det da. Gratulerer. For oss som bare ser på film, så har vi ikke fått med oss sånt. Men... Ja, det, ja. Det var bra casting da, sånn, for ja, dette må jo ha skjedd før Skal vi danse ble spilt inn. Da, ja, ja, det var i sommer det. Så, ja. Men jeg ville også bli med på det prosjektet, fordi altså, jeg så jo med en gang ok, dette er viktig film for barn. Dette er viktig at folk kommer og ser på at liksom, når du har gleden i deg, gjør det. Skjønner du? Bare grip det, fordi den gleden vil ta deg langt. Du kommer til å bli god på det uansett. Kan hende at det tar kortere tid for andre, og lengre tid for andre, men bare hold i det, liksom. Sånn, takk for meg. Kjempebra oppfordring der til å gå og se filmen 10. mars, ikke sant? Ja. Ja, ja, men det blir fantastisk. Lykke til. Takk. Da skal vi til en film som har vært ute i verden før den nå vises endelig i Norge, og det er Den siste våren.
Franziska, denne filmen har du i stor grad laget på egen hånd. Du, altså, du har regi, du har manus, du har klipp, og du er også produsent. Imponerende. Kan du fortelle om det arbeidet, hvorfor du ville lage filmen? Ja. Det begynte egentlig da jeg var 21. Så skrev jeg filmen etter å ha vært isolert meg i en jordhytte jeg hadde bygd og bodde i da, i skogen. Og var sånn, ok, la scenene komme til meg. Og så gjorde de det. Baserer seg veldig mye på min egen søster som ble psykisk syk da jeg var ung. Men så ville jeg altså utforske liksom, ja, hvordan det er å synes at ting er veldig vanskelig å slite, implodere fordi man føler at verden er syk. Så er spørsmålet, er det verden som er syk, eller er det storesøsteren her som er syk? Så det var i hovedsak det. Nå som jeg liksom har blitt litt eldre, det tok litt tid å lage filmen. Vi spilte inn, ja, for noen år siden jeg fikk hjernerystelse, så har jeg klippet etter det nå. Så jeg liksom føler jeg at jeg har skjønt mer om, etter å ha studert filosofi og sånn, bare sånn, ok, det er en grunn til at det er så mange som sliter, at alle vennene mine, og inkludert meg selv, at det er liksom, det er hardt å være menneske, men det er også hardt å vokse opp i verden nå, fordi det skjønns som krisen er overalt. Så det handler også mye om miljøet da. Så det var mange grunner til at jeg ville fortelle den historien. Nettopp. Og den har jo allerede vært ute i verden og hadde sin verdenspremiere på filmfestivalen i Locarno i Schweiz. Den også vant 2 priser. Kan du si hvordan den har blitt tatt imot ute i verden? Ja, den har faktisk vunnet 3 priser. 3 priser, ja. ja, det er veldig sjokkerende, for jeg lagde jo den litt sånn fra liksom senga, sitte og klippe og sånne ting, og så har den på en måte bare tatt litt av da, og den har blitt veldig godt tatt imot og får liksom tårevåte klemmer av publikum og bare, ja, skikkelig. For eksempel her om dagen i Tyskland så var det en dame som etter filmen liksom i Q&A, det var sånn der, den filmen er om meg, jeg heter Vera, altså som storsøsteren, jeg er biolog og var akkurat som henne på denne alderen, og filmen handler også om liksom hekser da, og være liksom sterk i sin feminine kraft, og hun kaller seg selv heks, og hun var sånn, kom hjem til meg, jeg vil vise deg hekse hvordan jeg bor. Så bodde jeg hos henne. Du ble med hjem, ja? Jeg ble med, ja. Det var kjempespennende. Så det er bare utrolig mange fine menneskemøter, bare helt, ja, virkelig sånn wow. Nettopp. Ja. Så du reiser rundt og får sånne møter, ja, takk særlig, for denne filmen. Også siden jeg har sluttet å fly på grunn av miljø, så jeg toger rundt, altså det tar sykt lang tid. Men også utrolig mange fine liksom, møter, når man liksom gjør det sakte, så åpner det opp for helt nye opplevelser da. Ja. Det er et eksempel til etterfølgelse. Kira, i vår katalog står det at Den siste våren blir beskrevet som en drama, eller coming of age. Kan du si litt om hva som skjer med disse søstrene, store søster Vera, som spiller seg Ruby, og lille søster Eira, som spiller seg det? Ja, det er jo det at vi har et ganske nært og tett forhold for det meste, men vi er også veldig ulike. Som vi ser her, så er Vera mer som liksom vann, og så er jeg mer som stein, liksom veldig sånn inni meg selv, og litt mer sånn, hun er litt mer outgoing, liksom, og jeg er litt mer sånn innad, så jeg stoler veldig mye på henne og har veldig mye forståelse for henne da, men så prøver jeg så å liksom forstå meg på henne, fordi det er veldig mye som jeg ikke forstår meg helt på med henne, som er veldig mye rart, og jeg bare har lyst til å liksom forstå det, men det er jo ikke, det er ikke så veldig lett liksom, for det er jo veldig mye rundt det, men det er jo mer det liksom forholdet de har til hverandre da, som man ser veldig godt liksom i filmen. Skjønner. Og Ruby, du har vært skuespiller i andre og større produksjoner også. Hvordan har denne produksjonen med Franziska fortalt litt om det vært i forhold til andre ting du har vært med på? Ja, med et sånt studentbudsjett så følger det med at man på en måte utfordrer litt konvensjoner da, uten at det nødvendigvis er liksom meningen. Og få tilsendt manus som et Word-dokument med sånn Helvetica-font på mail, og så lese det, og så tenker man, det er ikke vanlig, men det kan, hvorfor kan det ikke bare være sånn? Og det har vært en frihet med alle studenter som har hatt ulike roller, og hun hadde lyd i dag plutselig, og det støyet som også følger med
en sånn konvensjonell produksjon som er sånn holde paraplyen over hodet ditt aktig støy, at det liksom ikke er med da. Veldig deilig. Gjorde det noe med den kreative prosessen? Ja, definitivt. Det ble tatt liksom på alvor som noe annet enn skuespiller. Bare en brikke, men her var du en aktør. Ja. Nettopp. Så var det det som også gjorde at du appellerte til å ta rollen da, som studentproduksjon? Ja, definitivt. Det har jo som du sier blow up, og det skulle liksom ikke bli så stort. Det er jo kult. Men jeg tenkte det var en ukesinnspilling i Lofoten. Studentproduksjon med premiere på skolen, liksom. Mm. Så dette her var jo over all forventning. Det er fint gift. Og den har premiere i Norge 17. mars. 17. mars. Det blir interessant. Lykke til med det, alle tre. Tusen takk. Da skal vi til Norwegian Dream. Pięknie jest, nie? Majestatycznie, nie? Znudzicie się za pół godziny. On a good day we do about 70 tons. Ewell will be your mentor. Okay, so you're gonna find the bone, make an incision right here. Czynsz 4000 koron. Wiecie, jak oni nas tutaj nazywają? Social dumping. Great dance, Ivan! Sorry about Marek. He was just kidding. Mamy 96 tysięcy długu teraz. Mamo, dała się szczędzać. I actually need someone to help me with a job in Trondheim. Why are you doing Dragon? Haven't you ever wanted to be someone else? We are doing everything we can. We are forced to make these changes. You only care about your own people. For a second, I actually thought you were different. You know what would happen if someone would find out? During the day, please let me see your back. You think that I'm a thief? Póki nie zażądamy uczciwych kontraktów, to nie dostaniemy nic, rozumiecie? Is your problem drag? Or is it your closet? Velkommen opp på scenen. Stående klar, fantastisk. Regissør Leif Igor Devold og produsent Håvard Gossé. Leif Igor Devold, dette er ganske unike greier, etter hva jeg forstår. Det er altså første spillefilm fra Trøndelag med trøndersk produsent, og første homofil kjærlighetshistorien på spillefilm på en god stund, og ikke minst den første spillefilmen om Norges største innvandrergruppe, polakkene. Hvor kom ideen fra til å lave et sånt drama? Som du sa, så heter jeg Leif og Igor, så er også resultatet av en polsk-norsk koproduksjon 45 år siden. Jeg vokste opp med polsk mor. Foreldrene mine ble skilt da jeg var 4 år. Da jeg var 5 år, så skulle jeg bli utvist fra Norge, faktisk. Det var da Polen lå bak jernteppet. Heldigvis så viste det seg at det var en feil, så jeg fikk bli, og da jeg var 6 år, så fikk jeg norsk statsborgerskap, men det å vokse opp mellom to kulturer og føle på det polske miljøet jeg var del i, som moren min representerte med hennes veninner og verden, og det norske miljøet som jeg også var i gjennom min far, og det å leve mellom to kulturer i det man tilsynelatende tenker ofte er ganske tett. Det er bare 1000 kilometer til Warszawa herfra, men jeg husker når jeg var liten så tok man båt fra Sverige til Polen, og det var liksom det eneste stedet jeg følte meg hjemme på en måte. Når jeg kom inn i lugaren der, og så var det noen som sa sånn «Cześć» eller «Hei», så da var vi på en måte samlet, vi som levde mellom Skandinavia og Polen. Men med utgangspunkt i de opplevelsene av
av å leve mellom to kulturer, og det at polakkene har blitt den største minoriteten, og det som har skjedd i Polen de siste årene, så har det utviklet seg gjennom også dokumentarisk research. Jeg har jobbet med masse fantastiske mennesker på manus, og også tatt utgangspunkt i personlige opplevelser som jeg har brukt for å lage filmen. Mm. Kan du si litt mer om handlingen? Det er Robert som følger sin Norwegian Dream, som moren min gjorde i 1975. Jeg kom til Norge for å jobbe i en fiskeforedlingsfabrikk, som plutselig har blitt veldig aktuelt, med 800 eller flere som permitteres over en lav sko. Og han forelsker seg i Ivar, som jobber på fabrikken, og de møter ganske mange utfordringer, både hans indre internaliserte fordommer, men også uvitenhet og fordommer i det miljøet han kommer fra, men også utfordringer i forhold til det som mange arbeidsinnvandrere dessverre møter med arbeidskonflikter, utnyttelse over en lav sko. Vi er veldig flinke å snakke om hvordan arbeidsinnvandrere utnyttes i andre land, men ofte så ser man andre bedre enn seg selv. Mm. Hvordan var castingprosessen for å finne disse polske skuespillerne her i Norge? Det var helt fantastisk. Jeg dro til Polen for å studere, for å bli mer kjent med mitt andre hjemland, og tok kontakt med Jan Komasa, som hadde regi på Corpus Christi, som var Oscar-nominert for noen år siden, og han anbefalte meg Konrad Bogai, som jeg jobbet med som castingregissør. Dette var jo under korona, så vi gjorde alt over nett, men det hadde jo sikkert gjort uansett, siden det var så lang avstand, eller i hvert fall under korona. Men vi fokuserte på teaterskolene. Det er 5 teaterskoler eller statlige teaterskoler i Polen, så vi hadde vel 70 self-tapes. Jeg visste at det kom til å bli ekstremt tøft under innspillingen. Dette er lavbudsjett i norsk sammenheng. Kanskje ikke så lavbudsjett som Francesca sin, men fortsatt lavbudsjett. Så jeg måtte ha noen som hadde teknikken til å stå i det tempo som vi jobbet i. Jeg tror vi hadde 100 scener på noen og 20 dager, og også når vi skjøt i fiskefabrikken, så hadde vi jo ikke budsjett til å liksom stoppe fabrikken. Det kostet 100 000 kroner per time å stoppe den. Det kastet i Polen da, ikke i Norge, rett og slett. Men de er helt fantastiske. Vi endte opp med Hubert, som er virkelig shooting star i mine øyne, og Carl, som også debuterer, som er trøndersk. Så de er helt fantastiske. Jeg gleder meg til å vise filmen med Hubert og Carl. Og dette er en samproduksjon, akkurat som du er, mellom Polen og Norge. Og i Polen har jo regjeringen de siste årene gått veldig til dels konservativ retning, og filmen handler om homofil kjærlighet og sånn. Hvordan har det vært å få til en sånn samproduksjon under de politiske forholdene i Polen nå? Det er som du sier, skeives rettigheter i Polen er veldig presset nå. Det er jo kåret til et av de vanskeligste landene i Europa å være skeiv i. Og dette med politikere som kaller det en ideologi, sånn at det er på det nivået. Så vi var jo selvfølgelig skeptiske til om det var mulig å få penger i Polen, men fantastisk, det polske filminstituttet var den første som gav penger, så det ordnet seg. Så vi har hele veien fryktet at det skulle være noen som kom og mente noe, men heldigvis så har det gått bra. Kan du ha noe å si med at det foregår i Norge og ikke i Polen? Det er vanskelig for oss å si noe, men de har vært positive, og det har vært laget 5 skeive filmer i Polen de siste 10 årene. Det er mer enn det har blitt gjort i Norge. Men filmen handler om at man skal overvinne de fordommene, og at man skal ha troa, selv om det er vanskelig på tvers av kulturer, og at man det som er ekte og sant og unikt, ofte er også verdt å kjempe for. Mm. Veldig bra. Og denne premiere 17. mars, det ser vi frem til. Tusen takk. Da skal vi over til den historiske personen Hans Nielsen Hauge. Her kommer en kinodokumentar om han. Hauge. De anklages for tyveri. For alkoholisme.
tilbedelse av trefigur. De forfører svake til å hoppe ned fra hustak og fly som fuglen for å bevise sin tro. Ja, de setter dem over, både prest og biskop, ved å holde såkalte oppbyggelige husmøter, selv om de vet meget godt at konventikkelplakaten ikke tillater dette. Ja, og ikke minst så starter de forretninger og beveger dem langt utenfor deres eget amt. De har mange anklager som kommer deres vei, Hauge. Disse kan alene gi dem mangfoldige år bak lås og slå. Nu vel. Kan de fortelle retten hva som skjedde på Glemmen gård 27. desember 1797? Vi delte vår kristne tro. Oppmuntret hverandre med oppbyggelige ord og salmer om at vi må vende oss mot Frelserens nåde og følge hans gode gjerninger. Åt eller drakk dere under denne seansen? Nei, ikke noe slikt. Men hvordan kan det ha seg, Haug, at de, en enkel bondesønn, kan ha en slik selvopphøyet og belærende posisjon overfor andre? Jeg opphøyer ingen andre enn vår Herre. Og Guds ord sier at vi må trøste og oppmuntre hverandre. Alt jeg gjør er å fortelle om Jesus Kristus og evangeliet. Opp på scenen skal vi ønske velkommen skuespiller Per Christian Ellefsen og regissør Harald Flem. Harald Flem, mange har nok hørt navnet Hans Nielsen Hauge uten kanskje å forbinde så mye med navnet, bortsett fra noen gatenavn og den slags som man har det med. Men hva slags betydning hadde Hauge i sin samtid ettertid? Ja, man kan nok lure på hva som gjorde at VGs lesere kåret han til Norges femte viktigste person, sånn rent historisk i forbindelse med grunnlovsjubileet. Norges Bank ga ut en sirkulasjonsmynt nå for et par år siden med Hauge på. Som vi så her, han gikk jo inn og ut av fengsel i en 10-årsperiode. Flere hundre vittner som var til stede, og vi så jo her Per Christian fremstille et typisk avhør der. Og det er klart, mange mener at dette også var Norges største justismord, frem til kanskje nå nylig, men i hvert fall en av de største. Men det er klart, ironien her er jo at staten var avhengig av Hauge også, fordi de tok han ut i løpet av denne 10-årsperioden for å starte saltkokeriet når det var handelsblokade med England. Og det er kanskje det Hauge er mest kjent for, blant annet å starte mye bedrifter sammen med mange andre. Og han skapte arbeidsplasser for ikke bare vanlige folk, men også for folk med dårlig kår, og også kvinner. Og det unike er at han ikke bare ga arbeidsplasser, men satte dem i lederposisjoner. Og dette var jo ikke lenge før bare kirken, men altså det var ingen som hadde, altså dette er jo 100 år før stemmerett. Så det er ganske unikt det han bidro til der. Hva var det som drev han? Var det vår Herre? Ja, altså det er klart, han fikk jo en veldig sterk sånn opplevelse, men det er klart han, og det prøver jo fremstille her også etter hvert, han hadde nok sine tvil og tanker om seg selv. Han var jo et menneske som oss også, men han hadde jo en slags overbevisning som var som en motor, og det er klart, inn og ut av fengselet gjør, det er masse motstand i det. Men han hadde nok et ønske om å skape verdier og gjøre ting bedre, og det så vi jo, altså, de fleste av oss assosierer kanskje med dette Tidemann-bildet med haugianerne, ikke sant? Hvor han har et sånt oppbyggelsesmøte som han snakker om her. Men de var jo også på gårdene og hjalp dem å effektivisere gårdsdrift rundt om i hele landet. Og ikke minst ble det kalt for leserne, delvis fordi Hauge er jo da egentlig Norges mest leste forfatter, ser man i forhold til et opplag sirkulasjon på nesten 200 000 og befolkningen var 1 million. Men det hjalp også gårdsfolk og oppmuntret dem til at barna skulle få en utdannelse. Og det ser vi jo blant annet også fabrikker sånn som Devold, og Hauge betalte jo for Møllers utdannelse, så der har vi Møllers tran, ikke sant? Så det er klart, jeg tror nok Norge hadde vært veldig mye fattigere, også økonomisk, hvis vi ikke hadde hatt Hauge. Og det er klart, det er en del sånne ting som mange ikke vet om Hauge, som vi prøver å skape bevissthet rundt her. Og Per Christian Ellefsen, dette er kanskje første gang du spiller i en dokumentarfilm, er det så? Overhovedet ikke, men neida, ja. Blant annet spilte svenske kongen Oscar II, som elsket Norge, så han
försökte att snacka norsk hela tiden och var väldigt bra på det. Aha. Syns han sig. Men det är inte han vi ska snacka om. Nej, men vad slags bilde av Hans Nielsen Hauge tror du vi sitter igen med efter att ha sett den kinodokumentaren? Ja, jag såg den nå igår och jag hade ju ett väldigt kort möte med detta. Det var en dag och Odin som gör en glimrande Hans Nielsen Hauge. Våge, Odin Våge, han hadde da korona på det tidspunktet, så det ble jo en alvorlig stopp I filmen. Jeg mener at dette en utrolig viktig film, og en veldig spennende film som nettopp handler om menneske. Og jeg sammenligner litt med Henrik Wergeland, som også så var en person som det veldig vanskelig å formidle. I dag, fordi at det, ikke sant, man ser språk og sånne ting, det blir liksom så gammeldags, og det blir så fredelig, og 17. mai, hva var det for noe? Jo, altså, dette en person som så går så utrolig inn med seg selv, og lever et totalt liv, I motsetning til det geistlige, ikke sant, som bare kunne stå der og, på prekestolen, og, men han var det menneske som folk kunne identifisere seg med, og gjorde en helt fantastisk jobb som, for samfunnet og for alle. Så jeg synes det har vært veldig spennende å da få lov til å prøve å motarbeide han den ene dagen på Blåfergeverket. Det høres ut som han var en gründer I sin tid. Altså det som for å se hvilken samtid vi har nå, hvor gründere blir løftet opp, og, eller skal helst løftes opp da, men at han var kanskje en av våre første som gjorde det I stort omfang, vil jeg si det? Ja, definitivt. Det var jo som jeg sa litt I stat, altså til og med Norge måtte ta han ut av fengsel for å starte saltkokerier, fordi det var handelsblokader, ikke sant? Og I kjølvannet Hauge og Haugebevegelsen så det jo masse bedrifter, folk fikk bedre muligheter til Norge var liket med store deler av Europa. Hadde ganske trange kår da. Så det klart det vesentlig hva Hauge har betydd for historien. Og da det som, bare for å skytte inn som Per Christian var inne på, det at vi har med Odin som spiller Hauge, fordi han fikk jo denne gudsopplevelsen sin, da, som han veldig godt kjent for I historiebøkene, ikke sant? Som liksom virkelig satte I gang motoren hos han. Når han var 25, Odin da 26 år, når han spiller Hauge, gamle Hauge spillefilmen fra 59, så jo dette en eldre kar, men altså Hauge hadde jo sitt virke når han var I 20-30 år. Da. Og det jo da nettopp fordi vi ønsker å nå også en yngre målgruppe. Hauge har kanskje nå vært forbindet med litt sånn bedehusmiljø og liksom den biten der, ikke sant? Men vi ønsker å vise hvor viktig han var for mange samfunnsinstitusjoner. Da. Bare en liten detalj. Det eneste jeg husker fra folkeskolen, det bildet av Hans Nielsen Hauge, hvor han sitter og står og går og strikker. Og det vel det eneste som Rikke har med I denne filmen. Men ikke sant, jeg synes det veldig flott at man kan da undersøke litt mer rundt det mennesket. Og bare tenk på akkurat den handlingen, det å være en mannsperson og strikke, og vi snakker om altså slutten av 1700-tallet og 1800-tallet. Så han var ikke noe A4. Definitivt en interessant person som flere bør lære mer om. Så her anledningen da, til å se Hans Nielsen Hauge, den premiere I mars, det sånn? Ja, stemmer. Flott, det gleder vi oss til. Tusen takk, mine herrer. Da vi ved den siste filmen I det ordinære programmet, og det Birk og Magna, Gruvens mørke hemmelighet. Det stod svært fart med bensin der inne. Dette går ikke din vei, Birk. Vi burde komme oss vekk herfra. Så du har møst pappen din? Det 13 år siden. Den natten de fant I skogen, vet du hvem de egentlig letet etter? Det var min far. Det virkelig dette du vil, Birk? Det står at du vil vite hva som skjedde med faren din. Vi I deep shit. Dere har sett ting som dere ikke skulle se. Gruven du har letet etter må ligge I det området der. Sporet fortsetter innover. Sykt godt bevoktet område. Jeg skal inn der.
Den natten de fant i skogen, vet du hvem de egentlig letet etter? Fyr fra miljøoppsynet. Det var min far. Vi to har litt felles historie, og jeg tror den historien involverer kraftverket, men ikke på en positiv måte. Jo? Nei, du, det var bare noe som sinket meg, men jeg er på vei nå. Ja, vi snakkes. Du, dette var veldig interessant, men kan vi snakke om det senere? Hvor skal du? Møte gamle Erik på kraftverket. Hiltmann? Ja. Skal du sitte på? Velkommen opp på scenen, produsent Sivert Harang og skuespillerne Hermine Sortevik Oen og Philip Kremner. Sivert, produsent, har vi rett og slett her å gjøre med en originalskrevet barnefilm som kommer om sommeren, og med handling foran og bak kamera av folk fra Vestlandet? Stemmer? Stemmer på en prikk, det også. Imponerende. Hvordan kom dette i stand? Jo, nei, det har vært en veldig kjekk prosess. Vi har jo vært veldig fantastisk å skrive manuset til disse to herlige karakterene. Det har vært en veldig fin prosess. Utrolig kjekt å komme hit og vise det, dra det fram i lyset for første gang i dag. Så gleder vi oss ekstremt til å vise det på kino til sommeren, da. Så. Men det er en ren vestlandsproduksjon, dette her, altså? Ja, det er en skikkelig vestlandsproduksjon. Vi har altså filmet i og rundt Bergen. Men samtidig så har vi liksom prøvd å komme oss litt inn i fjorden, opp på fjellet, at med elva og fossen og skogen, så har vi liksom prøvd å skape et univers da, hvor vi har plassert disse her karakterene. Birk og Magna, som er veldig motstridende karakterer, du har bygdegutten og byjenta, som begge knytter sammen rundt dette her 13 år gamle mysteriet om liksom deres eget opphav da. Nettopp. Og Hermine, fortell litt om Birk og Magna. Hva slags karakter er det, og hva er det som driver de? Vel, altså, Magna er jo veldig urett. Hun er veldig sta, bestemt, målrettet. Har litt fellesida med meg selv også. Og Birk er vel litt mer den lojale av oss to, vil jeg tørre påstå. Eller hva sier du, Philip? Jo da. Den, både og kan diskuteres. Altså, han har jo lojalitet ut av... Nei, ja. Han er motsatsen på den måten at han er mye mer tilbaketrukken på en måte. Da. Det handler om identitet, denne filmen, tror jeg i hovedsak. Det handler om en søken etter liksom, å finne ut hvem man er og hvem man kommer til å bli. Jeg vet ikke, jeg føler at identitet i hovedsak oppstår. Altså, identitetskrisen min oppstod i barndommen når jeg kun så østlandske filmer på kino. Så dette hjelper, tror jeg. Ja. Absolutt, absolutt. Men det tar jo også opp i tillegg til identitet og at vestlandske identitetsproblematikk, som sikkert gjelder for hele landet. Det er også miljøspørsmål inni dette her, og hvordan opplever dere at barn og unge er opptatt av disse temaene? Altså, jeg mener jo at dagens generasjon er jo den som vokser opp veldig tett på klimakrisen. Vi har jo vokst opp med varmerekord etter varmerekord, og når vi da ser at det begynner å bli livsgrunnlaget vårt stå på spill, så må jo vi rett og slett ytre oss og bruke stemmen vår. Da. Og det gjør absolutt Birk og Magna. De setter det på spissen, for å si det sånn. Og denne filmen skal ha premiere midt på sommeren, midt i nye hetebølger, 7. juli. Så en ekte sommerfilm, det er veldig bra, det gleder vi til, og det trenger kinoen også, så det blir flott. Lykke til med det, alle tre. Tusen takk. Tusen takk.
Og da er vi ferdige med det ordinære programmet, men vi har et par filmer til som kommer ut av våre våren, som vi gjerne vil bare gjøre det oppmerksom på. Vi har for det første dokumentarfilmen Brødrene Johansen, som også står i programmet deres, som har sin festivalpremiere på Filmfestivalen i Tromsø, og sannsynligvis kinopremiere i løpet av våren. La oss se et klipp fra den. På ei øy langt mot nord, inn i en fjord, ligger Kråkerhav. Ei bygd som før hadde unger, gårder, skole og butikk. Nå bor det bare 25 mennesker her, som snart er gamleser, alle sammen. Bortsett fra denne garen da, og brødrene hans. Har du noen sånne drømmer i livet du tenker at du har lyst til å gjøre? Ja, men man kan jo ikke fortelle alt. Må jo ha noen hemmeligheter. Skal til Tromsø med tog eller på andre måter, det kan glede til den, og vi andre en gang i løpet av våren får vi den. Så har vi også en dokumentarfilm om Halvdan Sivertsen, Halvdan før evig, som følger 72-åringens langs de tre emnene moro, mening og musikk. Den har premiere 27. januar. Og så har vi en samproduksjon, animasjonsfilmen Rikard Storken 2. Og det er da altså Rikard, den lille spurven, som trodde den var en stork, og han er endelig tilbake. Nå har han blitt tenåring, og Rikard skal ut på en ny eventyrlig reise, denne gang på egen hånd. Det blir gjensyn med både Olga og Kiki, og vi skal også bli kjent med Samia, som leder en spurveband i fangenskap, og den onde påfuglen Samano. For å sette spurvene fri, må Rikard løse et spennende oppdrag. Den har Norges premiere 31. mars, men vi har et lite klipp. Dette er rett fra klippedisken. Dette er fersk, fersk, fersk. Her kommer det. Og med det så er vi ferdige med norske kinofilmer som kommer nå denne våren her. Og nå serveres det lunsj utenfor her oppe i tredje etasje. Og så blir det intervjuer og mulighet for å møte personer som har møtt her på scenen i den salen nede i andre etasje, der på mezzaninen. Så tusen takk for oss, og håper å se dere i kinosalen utover våren alle sammen. Ha det bra.